Først så vil jeg få lov å takke interpellanten for å reise et viktig spørsmål og løfte debatten til denne salen. Interpellanten og jeg og de andre som har vært på talerstolen enige om at vi må legge til rette for økt bruk av kollektivtransport, og spesielt i de tett befolkede områdene her på Østlandet. Dersom vi ikke klarer å legge til rette for å få flere til å reise med kollektivtransport, vil vi i løpet av veldig få år oppleve et sprengt veinett rundt hele Oslofjord-regionen. Derfor det også gledelig at statsråden i hvert fall verbalt uttrykker at dette skal være et satsningsområde, og det skal jobbes med problemstillingen. I den langsiktige planleggingen og utviklingen av samfunnets transport- og kommunikasjonstilbud det viktig å legge til grunn personlig frihet, livskvalitet og en miljøvennlig samfunnsutvikling. Og det betyr at det nødvendig å tilrettelegge for rask, effektiv og sikker transport for de reisende. Og når busstasjonen ligger langt fra ferjekaia, eller det vanskelig å parkere på togstasjonen, så blir transport med flere transportmidler lite attraktivt og ofte kostbart. For Høyre det et poeng at jernbanen går der menneskene bor, det vil si gjennom byene våre. Nærheten til jernbanestasjonene viktig, og stasjonene må ligge slik til at de fleste opplever at de sentralt plassert, at de tilrettelagt for parkering av sykler, at det stor tilgjengelighet gjennom korresponderende kollektivtilbud, og selvfølgelig hva gjelder parkering som vi diskuterer i dag. Aftenposten brakte i går nyheten som flere har vært inne på, om at Ruter nå endelig kommer køfolket i Oslo og Akershus i møte, og i den omtalte rapporten så slår de fast at innfartsparkeringsplassene mer enn må dobles frem til 2030. Undersøkelsen viser jo at 8 av 10 Oslo-folk har mindre enn 10 minutters gangavstand til et kollektivtilbud som går hvert kvarter eller oftere. I Akershus gjelder dette kun 3 av 10, og på store deler av Østlandet så situasjonen langt dårligere. Store deler av jernbanen på Østlandet skal de neste årene bygges ut eller oppgraderes dersom vi oppfyller målene i Nasjonal transportplan. Tempo og fremdriften hører hjemme i en annen diskusjon, og jeg lar den ligge her i debatten i dag. Men i forbindelse med det arbeidet som nå skal gjøres i mange kommuner, så det viktig at kommunene har fokus på reguleringsplaner, har fokus på disponering av arealer i forhold til problemstillingen også knyttet til parkering. Høyre har i vår alternative transportplan lansert en ny belønningsordning for kommuner som aktivt tilrettelegger, og som gjør det enklere å veksle mellom ulike transportmidler. Intermodalitet et kjent og viktig begrep hva gjelder gods, men det også viktig for passasjerer. Høyre ønsker derfor konkret å prioritere midler til å stimulere nettopp overgang fra bilbruk til kollektive transportmidler. Og dette kommer utover Høyres mål om å fortsatt satse på dagens belønningsordning for kollektivtransport. Disse nye belønningsmidlene tenkt benyttet nettopp til det vi snakker om i dag, til prosjekter som legger til rette for en enklere og mer universell overgang mellom ulike transportmidler. Belønningsordningen skal nettopp stimulere kommunene til å føre en areal- og transportpolitikk som bidrar til å forenkle overgangene fra en transportform til en annen.